Dette sugeanker som vi skal levere opp til Johan Castberg. Det en kontrakt vi har fått hos Ocean Installer gjennom Equinor som er hovedkunde. Stål og betong så de en 57 tonn og 8-10 meter høy og en diameter på 5 meter. Så det ganske store konstruksjoner. Når vi får jobb, så det mange andre som får jobb sammen med oss. Vi har jo et veldig stort industrimiljø I Morana, blant annet. Så vi bruker veldig mye ut av den kompetansen og kapasiteten som finnes I vår region her. Vi har sett oss mest kjent med å, over en periode. Vi har ledd personell innenfor mange fagkategorier, så vi vel nå ansatt I, på permanent basis hos oss. Og det et veldig bra løft for Nesna kommune og for mange nye innbyggere. Westcon Helgeland betyr veldig mye for Nesna kommune. Det en kjempedyktig bedrift, og de leverer og har fulle ordrebøker. Og ikke minst betyr det veldig mye for oss, for de ansetter jo flere folk, og det betyr flere innbyggere for oss. Det vi veldig stolt av. De fyller både barnehage og skole. De kjøper de gamle husene. De pusser dem opp, så det blir mye penere på Nesna. Så det fantastisk å ha en sånn bedrift I kommunen.